ser jo mot en veldig fin organisasjon som bidrar til livsmestring for ungdom. Det er mot til å gå egne veier og ha egne drømmer, og så bry seg om andre. Det er kanskje de viktigste grunnene for at jeg er med på det. Jeg håper nå i hvert fall at jeg kan være et forbilde for unge, etter det som jeg har oppnådd. Det vi nå signerer, det er en samarbeidsavtale da, der vi imot ønsker Marius velkommen på laget. Og jeg og han har snakket litt i lag da, og tenkte at det er, bortsett fra å gå rundt på skolen og holde foredrag og sånne ting også, så driver du litt med e-sport og sånne ting. Ja, det har blitt veldig viktig, og sånn som situasjonen var i fjor, så startet vi med simulatorkjøring mens vi ventet på den vanlige sesongen. Og det har vokst veldig stort, og det er ikke bare vi profesjonelle utøverene som holder på med det, men det er også vanlige folk, hvis man kan si det, som sitter på gutterommet rundt om i hele verden og spiller. Og der kan man holde kontakt med bekjente og få nye venner, og jeg tror det er veldig viktig. Det er en veldig viktig plattform, uansett hva man spiller. Så nå håper jo jeg da, at kanskje du hadde lyst til å si noe, og utfordre Marius litt. Ja. Da må du komme frem her. Ja, ja, så jeg synes det er veldig bra og kult at du har valgt å bli ambassadør. Og så synes jeg da, og veldig mange flere sikkert, synes det er veldig kult at du driver med det du gjør. Som bil og da e-sport, og så håper vi da at du velger å komme på besøk da, til Skarbøy kommuneskole i fremtiden. Det skal jeg gjøre.